Norge har nå et taktisk transportflybidrag I Mali I Afrika. For å få dette til, så krever det at vi har en flybesetning som kan operere flyet. Så må vi ha et teknisk team som sørger for at flymaskinen holdes I god teknisk stand. I tillegg har vi med oss et lite feltsykehus som sørger for at vi friske og får den behandlingen vi trenger dersom det skulle oppstå noe. Så har vi en styrke som skal beskytte bidraget vårt. De ivaretar både vaktholdet I campen som vi oppholder oss I, I tillegg til at de med flymaskinen ut og beskytter flyet på de basene som vi flyr til. I tillegg har vi en stab som skal planlegge og understøtte hele bidraget. Totalt sett så består vi av ca. 70 personer. Det dette som kreves for å levere et transportflybidrag til en FN-operasjon som MINUSMA. Herklesen anses som luftforsvarets arbeidshest. Vi skal transportere personell, materiell, og vi skal også kunne understøtte medisinsk evakuering. Mali et stort land med dårlig utviklet infrastruktur. Veiene dårlige, trusselnivået I deler av landet relativt høyt, og det vanskelig å frakte gods og personell langs veien. Derfor Norges transportflybidrag viktig for at FN skal kunne understøtte Mali og bidra til fremtidig sikkerhet og stabilitet.